Ja, det bærer litt sånn fra det ene til det andre her, Morten Harket. Ja. Du er her i dag først og fremst fordi at du er ute med en platte. Og det er en Det blir veldig overgang, dette her. Altså. Ja, voldsomt. Det er en oppfølger til en i norsk målestokk svær suksess som du hadde i fjor, som het Wild Seed. Ja. Hvordan er det å skulle følge opp noe sånt når du har vært Det er jo bare moro, egentlig. Det var jo veldig gøy med forrige plata. Det er sånn som skjer, liksom. Ikke sant? Det er jo... Og så begynner du på nytt igjen. Har det vært vanskelig? Nei, vanskelig? Nei. Det som er vanskelig, det er at ting tar sånn tid. Det er sånn treghet i systemet, egentlig. At det er ikke ditt svært system, frustrerende. Nei, mitt system har nok sin treghet, men... Få høre hva du får spille litt for oss. Skal jeg spille for deg? Ja, litt grann. Få høre hva du kommer med. Jeg gjør jo ikke Visste ikke engang at du kunne spille gitar, men det var sånn. Nei, det kan jeg jo heller ikke. Ifølge mange. Ja, stemt er den heller ikke, men... Nei, det gjør ikke så stor forskjell. Du har aldri hørt forskjell? Da får jeg ta en kneipelåta, da. Tidlig en morgen, det var slik det var. Jeg vendte meg mot himmelen, men det var jorden som ga svar. Kanskje er det her det skjer. Husker ikke teksten, da. Kanskje skulle vi ta oss en tur ut og se. Relativt lett å huske. Den er lett å huske. Det å skulle synge på... Du spør om det er treghet i systemet. Altså, dette er en låt som jeg selv liker veldig godt. For den er på en måte så... Den er så enkel og ber på en måte om så lite, synes jeg i hvert fall. Og den skrev... Den landet i fanget på Ole Sverre Olsen, da, som har skrevet teksten her, og meg på 5 minutter i et eller annet sted ute i Kristiansand, skjærgården. Sånn 4 om morgenen. Og da ventet vi på at bandet skulle komme ned for å spille inn disse greiene, og dette var natta før. Så kommer de ned, og så spiller jeg den for den, cirka sånn som jeg gjorde nå, og så setter de i gang, og så spilles den inn samme kvelden, egentlig. Altså neste kveld, altså. Så det er ikke... De tingene kan skje ganske kjapt. Hva skjer med den internasjonale karrieren din når du synger på norsk? Den må da vente. Men det måtte du jo, selv om jeg sang på engelsk i fjor, så sånt vet du aldri, liksom. Er du blitt norsk artist nå? Kan du ikke like godt bare si det? Er ikke det greit? Jo, ikke bare det. Jeg er jo, ifølge avisene ser jeg at jeg har blitt statsautorisert artist. Er du det også? Altså, eneste jeg har statsautorisert kjendis, tror jeg, eller et eller annet sånt. Og det må jo i hvert fall bety at jeg kan få lov å synge på norsk, synes jeg. Ja, men så får du kritikk for det også, at du passer ikke, det passer ikke, og du sier Nei, på feil. men jeg har egentlig aldri passet. Så det bekymrer meg ikke så mye, egentlig. Du, hvordan lever du nå? Bor du i Norge, eller? I sus og dus. Ja, som vanlig. Nettopp. Nei. Sånn sigøynertilværelse? Ja, veldig, veldig det fortsatt. Alt for mye. Det er mitt største problem, faktisk. Det er det, altså. Jeg reiser ufattelig mye, og jeg skjønner ikke hvordan jeg ikke klarer å snu på det, altså. Det har jeg veldig behov for, å prøve å få litt mer ro rundt den delen av tilværelsen. Ja, men må håpe det ikke blir for mye ro heller, da. Nei, men jeg trenger det for... Er opptatt av dette her fremdeles? Nei, jeg snakker ikke om det. Det er bare jeg er ikke god nok altså, til å holde disiplin over hva jeg gjør, liksom hva jeg går inn i og alt sånt. Så der kan jeg bli mye bedre. Du, når du setter deg ned og lager en sånn plate som da er et soloalbum, savner du de andre i A-ha? Savner dem. Så. Ja, altså på sett og vis så er det jo en annen greie, men det er et momentum i dette som er veldig viktig. Og det er det også med A-ha. Det momentumet kan også komme tilbake senere mellom Paul og Magne og meg, og det er den dagen vi går inn og gjør et nytt album. Men sånn er det for oss alle tre. Og i foreløpig er vi ikke akkurat arbeidsledige noen av oss, så vi får se. Du og jeg, vi går videre i sendingen. Yes. Sånn at når man har bra med penger, så får man forferdelig lyst til å bruke dem.
Ja, Det er ikke uten grunn at jeg stiller det spørsmålet til deg. Nei, det er ikke fullt så enkelt. Det har veldig mye med å kompensere å gjøre, tror jeg. For ofte så er det knyttet til det å ha mye penger, at du har lite tid. Og nettopp lite tid til å være sammen med de som du kanskje skulle være sammen med. Og da blir det en veldig dårlig kompensering som du aksepterer for deg selv i øyeblikket, men som du etter hvert ser veldig tydelig farlige ringvirkninger av, rett og slett. Hvis man trekker seg tilbake og ser på det, men vi skal ikke være mer moralistiske her enn at vi kan innrømme at det er en viss glede i å gå til anskaffelse av ting. Det å være forbruker, det har sine gleder, det også. Absolutt. Det handler om å møte stimuli, ikke sant? Og bli stimulert. Men har du det er gått som å bananas i spise... noen butikk noen gang? Hæ? Har du gått bananas i butikk Nei, noen gang? det gjør jeg vel ikke. Ikke akkurat jeg gjør det. Altså ikke på den måten. Men jeg har brukt ganske mye midler på litt vidløftige ideer og sånn. Det er mer sånn jeg gjør. Å nei, det har ikke du tid til selv, altså. Nei, men jeg synes jo for så vidt at du er inne på poenget. Altså at gleda ligger vel i at vi har hverandre. Og at jula er en tid der vi skulle ha hverandre og dyrke fellesskap og oppleve hverandre. Og problemet er jo at dette materielle jaget, denne kompensasjonen du nevner, den ødelegger jo det. Og det er jo ikke små beløp det dreier seg om. En gjennomsnittsfamilie bruker ekstra hvis du jamfører september, oktober, november, desember en 8000 kroner. Altså nå snakker jeg om en familie på 4, som min familie er. Ekstra på jula, og det er jo ganske voldsomt. Ja, det er sånn. Vi jobber for å liksom få hentet inn jula også i år. Det er en sånn, og det er et jag, altså det er ikke tvil om det hvert år. Jeg lurer på hvor mange familier som i ro og mak kan møte julaften uten å ha noe igjen altså, å gjøre. Det er som regel ganske mye kaos helt til du setter deg ned med blodsmak i munnen og setter deg og skal spise middag. Liksom. Det er litt av det der. Nå setter jeg det kanskje litt på spissen her, men jeg blir også provosert av nettopp de samme tingene, og jeg ser de samme tendensene i meg selv. Så dette her er en del av oss i dag. Morten Harket, du kan avrunde denne sendingen med en liten Hilsen. Takk for at du En kom. hilsen fra Håvard til deg og meg, Fredrik. Ja. Det heter Søndag morgen, dette her. Hun smiler i søvne, du klinger forbi. Du kler deg i mørket, dør smekker i. Så står du i gangen, du kommer